Hei alle sammen. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte oljefilter, motorolje på Renault Clio 2 på egen hånd. Åpne panseret. Løsne oljefilteret. Fjern oljefilteret. Skru det nye filteret på plass. Bruk en heksbitpipe NR.8. Skru ut bunnpluggen. Tapp ut den brukte oljen. Sett tappepluggen på plass og stram den. Bruk en heksbitpipe NR.8. Fyll motoren med olje gjennom oljepåfyllingshullet. Kjør motoren i noen minutter. Kontroller oljenivået med peilepinnen 5 minutter etter at motoren er stoppet, og fyll på olje om nødvendig. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.